Fjordkraft mobil. For deg som er glad, for deg som er skikkelig glad, og for deg som bare vil ha et billig og godt mobilabonnement med full Telenor-dekning og Norges raskeste mobilnett. Ekstra billig for alle med strøm fra Fjordkraft. 1 gigabyte data for kun 119 per måned. Se alle våre billige mobilabonnement på fjordkraftmobil.no. Fjordkraft. Mer for pengene.